Yes. Hallo, Luken, og velkommen tilbake til Ori and the Blind Forest. I forrige episode så misset jeg en kartstein, så jeg bare går tilbake dit og setter på fragmenten. Au! Sånn. Nei, nå gikk jeg alt for langt igjen. Skal jeg inn her, ja. Nå åpnes det nye områder. Kult. Alright, da... Da fortsetter vi å dra tilbake der vi var. Ok. Da slager Soul Link her. Sånn. Skal det gå riktig? Ja, det er jo denne veien jeg tenkte å dra. Gikk jeg feil vei, eller? Ok. Bare drikker litt for mye. Bornfell Swamp. Ah! Det er dit jeg skal. Er det noen skapninger som egentlig ikke skjedde i? Ja, da har vi de, ja. Ok, vær forsiktig. Slutt å legge, fast og still, da. Ok, ei! Oi, det var noen tornkatter som jeg ikke så. Have a spirit well. Ooh. Da tar jeg tid på kartet. Her er det blindvei, så jeg tror jeg må gå opp her. Her er det ikke ting. Hvis jeg titter steinen bort i utgangen, så kan jeg egentlig komme opp. Nei, det gjør jeg ikke. Eller, gjør jeg? På grunn av tanke på tonkraften. Ja. Oi. Det gjør jeg så vidt. Nei. Kom igjen da. Kom igjen. Hallo, kom igjen. Light and hope to the forest. Ja, jeg nærmer meg. Others gave in. Embrace darkness. And fear.
Oi, hva slags skapning er det? Oi. A Goomon from the Forlorn Four Ruins. We must follow his step. We must get what he stole. Ok, da er det noe jeg må ordne, så jeg kommer sakte tilbake. Ok, da er jeg tilbake igjen. Det ser ut som det er en, jeg tror det er Gonun som stjal den, denne viktige delen. Without a water vein, the Ginsu tree is closed shut. Åja, dette er treet, ja. Vi må få tak i den vannkula. Det må vi gjøre. Oi, det er med deg, ja. Du, gi meg den kula! Oi. Se, åh! Hvis jeg tenkte, ja. Jeg har jo fullt energi, så jeg tenker ikke å ta den. Åh. Energi. Ok. Hva var det for da? Jeg har fått en ny evne. Ny evnepoeng. Ok. Ok. La oss ha en titt. Regroup. Create a soul link. Restore one life cell. Den er solid. Den er veldig brukbar. Når jeg bruker soul link, så får jeg en livshelse tilbake. Det er ikke verst. Ok, jeg må sjekke kartet på våre skalaen. Der er det ingenting. Vent litt. Det er noen veldig sjukt borti her, så det må jeg undersøke. Ja, jeg klarte det. Hva har vi borti her? Det er... Ability Cell! Hæ? Ability Cell? Nå er det mulig! Fått en ny evnepoeng igjen. Charge Flame Burn. Improves radius and damages charge damage of the charge beam. Ok. Ok, den er de stasene. Veldig stas. Jeg kan bare lokke dette klumpen borti her. Kom da! Kom igjen da! Kommer du eller? Kom igjen! Det funker ikke jo! Der fungerer det! Nei! Opp! Sånn, ja. Det er forbedret.
Hva skal jeg gå nå? Jeg tror jeg må gå ned. Yes, der har vi han, ja. Og der har han den... Oi. Der har vi den kulen. Så den må jeg få tak i. På hvordan jeg skal gå ennå. Cornfield Swamp. Moon Grotto. Men jeg må jo få tak i den kulen, det er det. Jeg har noe her. Ok. Kom hit da. Sånn. Ja, det her, venner. Jeg tror jeg må gå etter ham så fort som mulig. Prøv å finne en måte å... Vender litt. Nå skjønner jeg det! Kom igjen da! Jeg kan bare... Kom igjen. Sikt på den da. Haha, jeg er geni! Jeg trenger en energikilde. Energicelle, mener jeg. Kom igjen! Slutt å lag! Boon Grotto. Oi. Oi, her er noen laser her, gøy. Okay. Dette skal bli litt utfordrende. Og så havner jeg borti her, er det særlig eller? Hvorfor lager jeg ikke en... Ok, jeg får bare komme meg bort dit off-screen, så ja, nå vet jeg hvor jeg skal. Så tusen takk for følget, ha gjerne like, og abonner hvis jeg har gjort det. Vi skal ha det free. Da snakker vi neste gang. Ha det bra.